Der, ja. I år er det 30 år siden Labbetuss gjorde sin debut i barne-TV på NRK. Mange har fortsatt gode minner fra TV-stunder med programleder Vibeke Sæther og Geir Børresen. Men det var jo veldig morsomt altså, Geir. Du må jo si det, det var gøy å være... Ja, vi ble veldig sliten å være i Labbetuss, og jeg ble veldig våt fordi du var så sliten. Ja. Og han var en struts. Han var en strutsehund. Struts, ja. Og du gikk på krykker. Husker du det? For ikke ødelegger ringen. Ja. For hunden var strutsefjær. Ja. Strutseboar. Strutseboar. Som vi hadde, NRK hadde kjøpt av Dag Frøland fra revyen. Hva du kan? Ja, og så var det sånn... Hva jeg husker. Sånn fluffy. Dette programmet gikk jo på TV en tid da det bare var i NRK, og det ble jo... hvordan merket dere det? At det var så mange barn som satt og så på dere, når dere ikke var på jobb? Vi merket det med brev og tegninger. Masse brev og masse tegninger og telefoner, og det var veldig positivt. Veldig morsomt å høre. Og når de var på gaten... Ja, men du vet, jeg fikk jo dekket meg til, så de begynte å glemme meg da, så jeg fikk det litt rolig på gatene. Ja, men til meg så sa de, åh, hvor har du gjort av hunden din, hvor har du hunden din, og sånn. Får du fortsatt spørsmål om hvor det har blitt av Labbetuss, eller? Ja, jeg sier han er på fryseri, for det er der han er, for han ikke skal bli oppspist av møll. Men har dere noen gang blitt spurt om å gjøre comeback med Labbetuss? Nei. Tror du at det vil skje noen gang? Nei, ikke om meg. Nei, fordi vi har en annen tid for barne-TV i dag. Men jeg må spørre deg til slutt, hva tror du er den viktigste grunnen til at Labbetuss og Lekestua har holdt seg så godt i folks hukommelse, selv om det er så lenge siden det gikk på TV? Fordi vi hadde spilleglede. Ja, det er det det var. Vi syntes det var moro. Ja, og vi hadde veldig moro sammen også. Ja, ja. Og Vibeke er helt utrolig å jobbe sammen med. Og han er min beste lekekamerat.